Ja, nå er jeg i Rosaria i Aboreet, og her skal vi se litt på hva gartner Stefan holder på med. Stefan? Hei. Hei. Hva gjør du for noe? Vi har her leker, og det har jeg brukt i fjor som vinterbeskyttelse for rosene. Det var første gang, og egentlig er det et material som brukes som vinterstrøy. Men de sier også at det er godt for jord, at det er jordforbedrende. Og det som er godt med material er at den er veldig lett, porøs, og den isolerer godt. Så den inneholder luftbobler. Og det er i utgangspunktet brent leire, så det er et naturlig material. Det som er kanskje ulempen er at det ikke helt så miljøvennlig siden det tar mye energi å fremstille det, produsere det. Hvorfor gjør du dette da? Ja, det har egentlig to grunner, og som sagt, det isolerer godt. Og i tillegg er det, siden det er veldig porøs, så tilbyr det også bosted for mikroliv. Og lekeren kan ta opp til en viss grad fuktighet. Så jeg tror det er veldig positiv. Og samtidig er det drenerende. Så hvis etterpå, nå har vi kommet langt ut i sesong, og egentlig er det litt sent. Så det jeg vil gjøre er at jeg fordeler det, og så bruker jeg en hakke og blander det inn i det øverste jordlag. Ja, her har du en annen ting som du har gjort i tillegg til lekerkulene. Hva er dette for noe? Ja. Her kan man se at jeg har brukt også noe annet, og dette er hestemøk. Og den har vi hentet fra et gård her i nærheten, og den var helt nederst, så den inneholder lite gressfrø, antar jeg. Og det er jo også viktig å tilføre organisk material, sånn at jordlivet kan utvikle seg. Og så for meg er det viktig å gjøre to ting, å tilføre organisk material, og forbedre dreneringsvirkning. Ja, man ser ens. Supert, dette er gode tips for rosedyrker. Takk skal du ha, Stefan. Vær så god. Her er det faktisk en av rosene som har kommet i blomst, Stefan. Hvem er dette? Den rosen heter Rosa cerisea, og det er alltid den første som blomstrer her på milde. Og den er veldig fin. Den blomsten er enkelt hvit, som man ser her. Og det som er spesielt med denne rosen er også at den får fine torn, fine røde her for eksempel. De er fremdeles liten, men senere i år blir de lengre som den. Man må forestille seg de i rød, mørkerød, og da er det ganske pent. Så de er fine etter de minste bladene, da har de store, flotte, røde torner. Ja. Og i tillegg har de røde frukt, som man kan spise. De minner meg litt om paprika, kanskje litt søtere.